Alle vi som har jobbet med valg de siste årene, i alle fall her i NRK, og egentlig alle som jobber med nyhetsjournalistikk generelt, vet at det er en nøtt å nå de unge. Førstegangsvelgeren, andregangsvelgeren. Men vi gir oss jo ikke, og vi lærer stadig nye ting, for eksempel her og nå, ifra analyseavdelingen i NRK. Og nå står navnet helt stille, så det kan du ta selv, beklager. Maren. Maren, vær så god. Takk. Ja, de unge, det er jo en målgruppe som veldig mange er veldig interessert i. Her er jeg definert det som 15-29 år. Det er jo også målgruppa til P3, eller ned til 13. Men den ungundersøkelsen som NRK har, som er den mest omfattende undersøkelsen vi har på ung målgruppe, den går fra 15 til 29 år. Og den dekker egentlig ganske mye, selvfølgelig mediebruk, men også da hvordan de unge har det, hva slags tanker de har om fremtiden, hva som bekymrer dem, og egentlig alt mulig. Forrige ungundersøkelse vi hadde, det var høsten i fjor, så det er relativt nye data. Og så hadde vi en enda større ungundersøkelse i 2017, og før der igjen så har vi en ungundersøkelse fra 2012, så vi har litt data tilbake i tid da, som jeg har brukt her. Så først tenkte jeg egentlig vi bare skulle se på hvordan det står til med målgruppa. Hvordan har de det egentlig? Hva er deres tanker og drømmer? Så hva driver de med? Hva bruker de fritiden sin til? Hva er de opptatt av? Og helt til slutt, hva er det som engasjerer målgruppa? Er de engasjert i det hele tatt i noe? Så først, hvordan står det til? De fleste har det egentlig ganske bra. Vi ser at to av tre er litt eller veldig fornøyde med livet sitt, sånn det er i dag. Så det er jo egentlig ganske bra. Så jeg har tatt med et sitat her fra en 18-åring. Alt er bare helt perfekt. Jeg har det bra på jobben, går godt i pluss hver måned, er i et veldig sunt forhold hvor begge parter er like glad i hverandre, og jeg har venner som er der. Så han har det jo virkelig helt perfekt. Og det er jo ikke alle som kanskje har det så bra som gutt 18, men sånn generelt så har de det ok da. Men så er det jo sånn at det er ikke alle som er like fornøyde. En av fem er litt eller veldig misfornøyde med seg selv. Så vi ser at de er litt mindre fornøyde med seg selv enn det de er med livet sitt generelt. Og det går mye på utseende, altså de føler de ikke ser bra ut, en del som snakker om overvekt og kropp. Men også det at man ikke føler seg vellykket nok, at man på en måte ikke strekker til. Har ikke relevant jobb i forhold til studier, og har ikke mulighet til å få boliglån til egen bolig enda, og er single. Og jeg veier mer kilo enn jeg noen gang har gjort. Jente 29. Så det er flere ting. men det som er typisk da, er at de føler at de ikke er vellykket nok. Så i ungundersøkelsen så spurte vi, har du en drøm for fremtiden, og i så fall hva? Og det er jo et åpent spørsmål, så da kan de skrive inn egentlig akkurat hva de vil. Og vi lager da ordskyer, så ordskyen på det spørsmålet ser da sånn ut. Og det de er drømmer om er jo egentlig da hovedsakelig å få seg en jobb. Så de ønsker egentlig trygghet og stabilitet. Det handler om å få seg en jobb, å få seg en bolig, stifte familie og få barn, og ha trygghet og trives med livet sitt. Og vi ser også at det er en del som sier da reise, og at de ønsker å leve liv og sånn. Men det var større i 2012 enn det vi ser i dag. Så det er kanskje enda mer press på det å få seg en jobb, og skape den tryggheten for seg selv da. Jeg drømmer om en jobb jeg trives med, og en solid utdannelse i bakhånd. Vil også gjerne ha en oppegående kjæreste med nydelige barn, et fint hus og biler. Jeg vil bare ha en trygg hverdag hvor penger ikke er et problem, gutt 20. Og den oppsummerer litt egentlig alt det de ønsker, da, som også vi ser i ordskyen, at de ønsker den tryggheten, og også økonomisk trygghet. Ha en jobb jeg synes er interessant, og tjene nok penger til å ha en liten leilighet, og nok penger til å kjøpe bøkene jeg vil ha, og nok penger til internett og Netflix. Jente 18. Så vi må ikke glemme at internett og Netflix er også veldig viktig. Men karrieren er i fokus. Hvor viktig er det for deg å gjøre følgende ting i løpet av livet? Det er et veldig langt tidsperspektiv, men det å få en jobb man synes er interessant, det er aller mest viktig, og det er viktig for så å si alle. Det er viktig å være et stabilt forhold, men det er viktigere å ha en jobb enn å være et stabilt forhold.
Og så er det det med å eie egen bolig og ta en utdannelse, som jo også henger sammen med det å få seg en jobb, som er veldig viktig for dem. Og så har vi de resterende som da går på å tjene godt. Det er litt mer sånn litt viktig enn veldig viktig. Og så er det veldig mange som har en slags plan eller en slags drøm som de ønsker å leve ut. Og så har vi reise som er litt viktig, og for barn som er veldig viktig for noen, men ikke for alle. Og så er det da 10% som synes det er veldig viktig å bli kjendiser. Så det er også egentlig ganske høyt. men når det gjelder utdannelse, da, andel som synes det er veldig viktig å ta en utdannelse, det er 79% blant 15-19-åringer. Og hvis vi legger på de som synes det er litt viktig, så er det så å si alle. Så når de er i sånn videregående alder, så er det veldig viktig for dem å ta en utdannelse. Men så ser vi, når de blir litt eldre, så blir det ikke like viktig lenger å få den utdannelsen. Og det er ikke nødvendigvis sånn at de har tatt en utdannelse, men kanskje at de ser at det går an å leve et liv uten høyere utdannelse også. Så det presset er absolutt størst når de er tenåringer, da. Jeg tenker mye på, og så er det forskjellige ting, da. Og det de tenker mest på er da økonomi, arbeidsliv og egen utdannelse. Så igjen noe som beviser at dette er viktig for dem. De tenker jo selvfølgelig på andre ting også. Kjærlighet, naturlig nok for en ung målgruppe å tenke mye på. Og så tenker de på eget utseende, hva andre synes om dem, og sex. Og det handler jo også mye om hvordan de ser ut, og hva andre tenker om dem er utrolig viktig. Og vi har jo også sett at de har ganske mye press på seg på hele tiden se bra ut. Også når vi har sosiale medier, hvor man hele tiden da er tilgjengelig og synlig. Og så er det sånn at det er spesielt jentene som opplever mye press på det her. Så jeg har tatt med noen tall som bare gjelder for jentene. 47% har et anstrengt forhold til sin egen kropp, så det er nesten halvparten. Og det er 22% av guttene som har det, så det er ikke sånn at det ikke er aktuelt for guttene, men det er ganske store forskjeller her. Så er det 71% av jentene som har opplevd kroppspress, 41% av guttene, så det er ganske høyt. Og 39% som er enige at de trener for å slanke seg. Og det er hentet fra en annen undersøkelse blant 12-17-åringer som vi gjorde i forbindelse med Line fikser kroppen. Men det viser jo hvor viktig det er å se bra ut. Jeg føler meg ikke attraktiv nok. Jeg tror aldri at folk kommer til å like meg, jente 19. Så det er ikke så lett. De opplever mye press og stress. 15% sier også at de ikke har noen de kan snakke ordentlig med. Så de fleste har jo noen å snakke med, men det er noen som ikke har det. 22% føler seg noen ganger ensomme. Så er det 25% som da føler at de har dårlig selvtillit. Og det aller største er at det er veldig mange som er bekymret. 60% er bekymret for sin egen fremtid, som er veldig høyt. Og det er kanskje ikke så rart når de skal få til alt dette her med jobb og utdannelse og kropp. Men hva driver de med egentlig på fritiden når de da ikke jobber og studerer, som tydeligvis er veldig viktig? Sove, spise, se på serier på Netflix, ha sammenkomster, ikke fest, med nære venner og drikke alkohol. Mer soving, ligge i senga og stirre i taket. Jente 18. Og det er litt sånn typisk at de har et behov for å sove og slappe av og se på Netflix, men de fester mye mindre. Så de liker jo ikke å bruke ordet fest en gang når de skal si hva de driver med. Hva liker du best å gjøre når du har fri? Ordsky igjen. Her ser vi jo da at venner er ekstremt viktig. Og det har på en måte alltid vært viktig. Det så vi i ungdomsøksen i 2012 også. Så er det dette med trening. De trener ganske mye. Spille, det er både spilling og gaming, som er veldig viktig for noen, men ikke for alle. Og så har vi da slappe av, som de også bruker veldig mye tid på og prioriterer i hverdagen. Og selvfølgelig da se på serier og film er også veldig vanlig. Og gå på tur og lese. Så når vi spør mer spesifikt da, når man gjorde følgende sist, da kommer serier helt på topp. De ser jo på serier de fleste daglig, og i hvert fall i løpet av uka har nesten alle sett på serier. Så trener de, er sammen med venner, spiller, ser på film, er sånn de ikke gjør så ofte, men i løpet av en uke eller måned. Og den er også veldig stabil, så selv om de ser mer på serier, så ser de like mye på film som før, da. Og igjen, være på byen og på fest, det er det ikke så mange som gjør, som det var i 2012. Så når de ser på serier, da, hvilken plattform foretrekker de å se på? Det er jo ikke så veldig overraskende at de da foretrekker å se på streamingtjenester.
Og så er det fortsatt 35% som sier at de også foretrekker å se på vanlige TV-kanaler, og 23% på YouTube. Men når vi spør om korte klipp og videoprogrammer, og ikke serier og TV-programmer, så er det YouTube som foretrekkes. Og også 42% som sier at de foretrekker å se på det i sosiale medier. Så det er forskjell på formatene. Og da blir det jo en konkurranse om den målgruppa her. Favorittstreamingkanal, det er da helt klart Netflix som er størst. Og i tillegg så er det mange som velger YouTube, HBO Nordic, NRKs nett-TV, Viaplay og Sumo og så videre. Og selvfølgelig, det er jo veldig viktig for NRK å være en del av favorittene til den unge målgruppa, så man også har mulighet til å bli valgt da, med sine programmer. Men det er veldig tydelig hvem som på en måte er sjefen her. Vi spurte oss om hva de ser på. Kan du nevne en serie som du alltid må få med deg? Det kan kanskje gjette hvilken det er. Det er helt klart Game of Thrones. Det er liksom ikke tvil. Og dette spørsmålet ble jo stilt høsten i fjor, og da er jo ikke Game of Thrones i sesong engang. Men likevel så kommer den som top of mind. Det er jo én sesong igjen, så det er jo veldig spennende. Og så har man da de andre titlene, blir jo små, men Grey's Anatomy er jo også ganske stort. Det har gått i mange sesonger, og var i sesong når vi stilte spørsmålet. Side om side er med, som er kult for NRK. Friends henger med. Home and Away har også vært med siden 2012. De gamle seriene som typisk går etter skoletid, de er fortsatt populære. Og Ex on the Beach er jo også da kommet frem nå, siden det hadde sin første sesong, norske sesong nå, i høst. Så det er jo mye variasjon i de små, men så må man jo ikke glemme hvem som er størst her. Så spurte vi også hvorfor man ser på streamingkanaler, og da ser vi at det er rett og slett for å kunne slappe av og koble ut. De har et sånt behov for å koble fra hverdagen og bare kunne slappe av, og da er det jo perfekt å se på serier. I tillegg til at de selvfølgelig følger med på en program eller en spesifikk serie, eller at de bare kjeder seg. Også når vi spør hva som er viktigst for deg å gjøre for tiden, så er det utrolig viktig for dem å kunne slappe av. Det er faktisk like viktig å slappe av som å være sammen med vennene sine. Og da blir jo plutselig ikke det så viktig å gjøre det bra på skoleutdanning. Da er det viktigere faktisk å slappe av enn å gjøre det bra på skoleutdanning. Så det er veldig sterkt behov for å kunne slappe av i hverdagen. Og der har vi også sett en utvikling da, på det slappe av-spørsmålet. For det stilte vi i 2012. Da var det 37% som hadde et behov for å slappe av. Og så var det da 56 i 2017, og nå er vi oppe i 66. Så vi synes jo det var et veldig stort hopp fra 2012 til 2017, men så øker det da med 10% på bare ett år på det spørsmålet. Så det er jo et behov som på en måte er i vekst også, og veldig høyt. Så det er jo noe vi må ta hensyn til. Men legger de noe annet i det? Hvordan da? Nei, det er jo slappet av fra hva, liksom? Nei, vi ser jo at de trenger på en måte å koble av mye stress. Det er så mye koblet på, ikke sant? Ja, så hverdagen er jo veldig hektisk med trening og skole og alt. Så da trenger du jo å koble av. Så det vi har sett er jo at de slapper av når de ser på serier. Det er ikke sånn de ligger og bare gjør ingenting. Så det er jo, streaming er en bra måte å slappe av på. Så er det det med engasjement. Hva som engasjerer. Først og fremst så er det jo et spørsmål om hvor engasjerte de er. 55% sier at de er litt eller veldig engasjerte i politikk. Og det spørsmålet stilte vi i 2017, ikke i 2018, og da var det stortingsvalg, så det kan ha påvirket svaret noe her. Så det er mer oppmerksomhet rundt det. Men i hvert fall så sier de fleste da at de i hvert fall er litt engasjerte i politikk. Tok med også et spørsmål fra forbruker og media, fra Kantar TNS, hvor oppdatert man ser på seg selv på politikk og samfunn. Og da ser vi også at de fleste da er på den i hvert fall ganske oppdatert. Og så ser vi også at det har vært en liten endring her fra 2013 til 2018, med at det er færre som sier at de er meget lite oppdatert, og så er det litt flere som sier at de er meget oppdatert. Så det er jo, beveger seg litt mot mer oppdatert enn det de var før, da. Igjen, jeg tenker mye på. 15% sier at de tenker mye på terror. Krig, 20%. Døden, 30% som tenker mye på det. Og så er det helt klart miljø og klima som er den enkeltsaken som de tenker aller mest på. 56% sier at de tenker mye på det. Og hvis vi ser på i forhold til 2017, da, så tenker de mindre på de andre tingene og mer på klima. Så den er også i vekst, da, og noe som de virkelig tenker veldig mye på. For eksempel har terror gått ned med 10% poeng, mens klima da stadig øker.
Vi ser det også når vi spør åpent spørsmål. Hva er den viktigste politiske saken som du er opptatt av? Da er det også miljø og klima som kommer høyest opp uhjulpent. Skole og utdanning er jo også veldig relevant for dem. Det var størst i 2012, så her har det også skjedd en endring. Og selvfølgelig kan det jo ha noe å gjøre med at det er veldig mye oppmerksomhet rundt miljø og klima i mediene, og det er også unge folk som engasjerer seg. Så det er også veldig tydelig i den undersøkelsen her. Og så ser vi også sånn som bompenger. Den var ikke til stede i 2017, men den har kommet opp nå i 2018, og det er også da mer aktuelt i media, så det preger det. Så har vi nyheter. Viktigste kilde til nyheter. Her er det da 2018 sammenlignet med 2012. Den har falt ut, men det er i hvert fall sammenlignet med 2012. Og da ser vi at i 2018 så er det nettaviser på mobil, og i 2012 så var det nettaviser på PC. Det er ikke så rart at det har endret seg, ettersom det er mange flere som da har smarttelefoner nå. Men det er i hvert fall nettaviser på mobil som anses som den viktigste kilden til nyheter. Og så har det jo vært en veldig stor vekst i sosiale medier, men det er fortsatt ikke den viktigste kilden. Det kan jo godt hende at de får en del nyheter derfra, men det er i hvert fall de leser på nettavisene på mobilen sin. Så da spurte vi også da, for vi er jo opptatt av sosiale medier, hvor viktig sosiale medier er for at du skal holde deg oppdatert på nyheter. Og da ser vi at det er jo ganske mange som bruker sosiale medier til å holde seg oppdatert. 52% som da mener at det er litt eller veldig viktig for dem. Så det er jo ikke sånn at det er irrelevant med sosiale medier heller. Og når det gjelder sosiale mediebruk, da, så spør vi om hva som er hvor viktig de ulike sosiale mediene er for dem. Og det er da uavhengig av nyhetsbruk. Og da ser vi at Messenger er det sosiale medier som de synes er viktigst, og deretter Snapchat. Men her er det litt forskjell. De yngste, altså 15-19, der er det Snapchat som er viktigst. Så Snapchat blir på en måte litt mindre viktig når de blir eldre, og så blir Messenger mer og mer viktig til å kommunisere med venner. Og så har vi Facebook, da, som de fleste synes er litt viktig. Og det speiler også bruken av Facebook, som de ikke bruker like ofte, men de er i hvert fall innom ukentlig. Og Facebook har jo også en del funksjoner som de andre mediene kanskje ikke har. Sånne praktiske ting som events og sånn. Og så har vi YouTube og Instagram. Og Instagram er den som øker mest fra i fjor av disse. Så kort oppsummert. De er litt stressa og har en del press på seg. De skal prestere med jobb og utdanning, men også dette med utseende. Og det de egentlig drømmer om er et helt vanlig A4-liv. De ønsker seg stabilitet og trygghet og et vanlig liv, og det er egentlig det de på en måte streber etter også. På fritiden, venner er selvfølgelig superviktig, men også det å slappe av, og da er det jo perfekt å se på serier. De har et behov for å koble av når de skal få til alt dette andre. Og så er de til en viss grad politisk engasjerte. Kanskje ikke like mye som befolkningen totalt, men det er engasjement der. Og da er det miljø og klima som er deres hjertesak.